Hei, og velkommen til denne filmen der jeg skal vise deg hvordan du lager en film ut av presentasjonen din i Explain Everything. Denne filmen har egentlig to misjoner. Det ene at jeg skal vise deg hvordan du praktisk presentasjonsteknikk i forhold til selve filminnspillingen. Og så skal jeg spille inn en film, og helt på slutten av denne filmen så skal du få se den sluttproduktfilmen som ble mens vi lagde denne videoen. Da skal jeg gjøre bare en oppmerksomhet om de forskjellige verktøyene som ligger nederst på siden som du trenger å kunne om i forhold til å spille inn en film. Her nede så ser dere en oversikt over de forskjellige slidene. Så hvis jeg trykker frem og tilbake her, så blar den seg nå til slide nummer 2, og så blar jeg meg tilbake til slide nummer 1 igjen. Her er for øvrig den man trykker på for å få en ny slide, men hvis man skal titte på de 8 slidene som jeg allerede har laget, trykker jeg på denne pil opp, og da får jeg opp alle slidene mine. Her kan jeg trykke på de og slette de, eller dra de i forskjellig rekkefølge, og så videre. Så skal jeg henlede oppmerksomheten om dette her som er på midten. Og det er spesielt denne record-knappen, den røde prikken, som vi trykker på for å begynne å spille inn filmen. Og så vil du se en klokke som går i forhold til hvor langt dette lydklippet, filmklippet, blir i innspillingen. Disse verktøyene som er nederst på skjermen, de vil ikke synes i den ferdige filmen. Ok, la oss begynne å lage denne filmen som skal bli sluttproduktet vårt. Da spiller jeg inn. Hei, og velkommen til denne filmen der vi skal vise deg hvordan du lager film i Explain Everything. Og da trykket jeg på record, spilte inn 7 sekunder, og så var jeg ferdig med det opptaket. Da skal jeg gå videre til neste slide. Det jeg skal vise deg på neste slide, det er at det er viktig med dette å formatere presentasjonen din riktig. Jeg liker nemlig å kunne flytte inn ting i skjermbildet som ligger på utsida, som jeg har forberedt på forhånd, som ligger klart til å flytte inn. Men i den settingen som skjermen min er i akkurat nå, så er ikke det mulig. Det er sånn at en skjerm, den har enten 16:9-format, eller så har den 4:3-format. La meg vise litt av hva det faktisk betyr. Hvis jeg går opp på toppen her nå, så gjør jeg om til et mindre vindu av Explain Everything. Da vil du nå se her at dette bildet som er oppe som flatskjermene, som er såkalt 16:9-format, da når jeg gjør denne skjermbildet mindre, så kan det hende at jeg har ting på utsida av bildet i dette grå området, for det er innenfor den røde ramma som filmen kommer til å komme. Så hvis jeg nå skal vise ting i forhold til dette med å flytte ting, så spiller jeg inn filmen her nå. Trykker jeg på record. Og vit det at når du har ting på skjermen, så kan du gjøre om størrelsen på de og flytte rundt. Og du kan også gå ut av skjermen og flytte ting inn for å vise hva vi snakker om. Da stoppet jeg videoopptaket, og så går jeg tilbake til fullskjermsvisning. Men det du så, det var at den haka, den dro jeg utenifra og inn. Den lå klar. Og når du ser sluttproduktet av filmen, så oppdager ikke du noe annet enn at plutselig haka kommer inn på filmen. Og det andre, det er også her på dette her med hvis du tar 4:3-formatet, som er det gamle TV-formatet, der når du lager film da, i dette formatet, som er for eksempel det som er å foretrekke for iPad, så kan du få sånne grå områder ute til høyre, og høyre og venstre, i stedet for over sånn som jeg viste deg nå. Jeg måtte jobbe litt, jeg må bare fortelle det, at jeg måtte ta den her og gjøre om størrelsen på vinduet, til han ble en passe størrelse, sånn at jeg fikk det grå området på utsida i forhold til innspillingen. Men det er likevel alltid dette røde området som blir spilt inn, og den menylinja borte til venstre, den kommer ikke med. Da går vi videre til neste lysbilde. Og det vi skal titte på da, det er at lyd er viktigst. Det er viktig å ha en god mikrofon når du spiller inn lyden. Hvis du bruker en iPad, så må du absolutt da den iPaden stå stille og ikke bære den og holde den i. Da blir det ofte dårlig lyd. Det går an å bruke en mikrofon innebygd i en laptop, bærbar PC, men da må du passe på å ikke bråke så mye med taster og sånne ting. Mange webkameraer har gode
innebygde mikrofoner som det går an å bruke. Eller hvis du er så heldig som meg, så har vi sånne profesjonelle gode mikrofoner. Men du hørte nok på lyden her nå at lyden ble ikke veldig bra når jeg flyttet den frem og tilbake. Og det er en annen ting. Pass på at du ikke forandrer avstand til mikrofonen. Eller bøyer deg vekk. På denne filmen her nå, så vil nok du høre at lyden ble forskjellig. Og det vi skal gjøre på disse opptakene, det er at vi skal spille inn lyden til hvert lysbilde eller hver slide. Så nå spiller jeg inn her. Lydkvalitet, det er viktig. Så bruk en god mikrofon. Det var det jeg hadde tenkt å si i den korte filmen om det, men tenk på dette her med avstander til mikrofoner og så videre. Og hvis du er usikker på hva som er den riktige mikrofonen, så er det rett og slett bare å prøve å spille inn med flere for å se hvem du synes har best lyd. Planlegg hva du skal si og gjøre på forhånd. Som du ser i denne filmen her, så har jeg forberedt 8 slides, som er progresjonen i filmen min, det er slags notatene mine. Lag gjerne ferdig disse slidene på forhånd, og lag gjerne et skript i forhold til hva du skal si i filmen. Jeg har sånne små lapper som jeg har hengt ved siden av webkamera, i forhold til stikkord, i forhold til hva jeg skal si om denne filmen som du ser nå. Det er ofte på den måten jeg lager screencast-filmer, og det kan være greit i Explain Everything også. Ha i nærheten av et eventuelt kamera hvis du bruker det. Nå bruker man jo ikke kamera direkte i Explain Everything, men du kan spille inn filmen på forhånd. Så prøv også å titte i kamera når du gjør dette her. Så er det en fantastisk greie, Explain Everything. Det er jo dette her med at du kan flytte objekter. Nå går jeg for eksempel på skriften her, og så blåser jeg den opp, og så gjør jeg den større. For den som ser sluttproduktet av en film, så ser jo dette ut som en animasjonsfilm faktisk. Og dere som har lagd animasjonsfilm tidligere, dere sier, åh, så enkel måte å lage animasjonsfilm på. La oss spille inn en liten trall her også, så skal vi se hva som blir sluttproduktet etter slutt. Jeg trykker på record. Visste du at månen, den går rundt jorda? Og for brukeren av denne filmen, så de bare at månen gikk rundt jorda. Og det var altså ikke sånn at de så muspila mi, som jeg faktisk førte den her rundt med. Det beste er jo selvfølgelig hvis du har en touchskjerm, for da kan du zoome inn og ut og skalere og rotere og sånt noe veldig enkelt. Akkurat dette eksempelet med månen og sånt noe, så finnes det mange sånne rotasjonsfunksjonaliteter inni Explain Everything, som ikke jeg skal gå inn på her. Så er det viktig å fremheve et budskap med annotasjon og tegning. Så hvis jeg for eksempel har her en artikkel som jeg skal si noe om, og i det jeg snakker så går jeg og velger penneverktøyet, jeg kan velge rød penn nå, og så kan jeg si denne oppgaven består av, sier jeg, og så tegner jeg rundt det jeg skal fremheve. Denne her er for øvrig laget av NTNU. Og hvis det er noe viktig i teksten, så kan jeg gå og velge overstrykningspenn, og da ta og si, ja, dette er viktig. Og så tegner jeg over på skjermen samtidig som jeg snakker. Og det kan se ganske proft ut, altså, når man lager det i filmen. Nå skal jeg angre meg litt bort, tilbake, i forhold til dette med annotasjon, og så skal jeg gå inn her, og skal jeg lage litt tynnere penn, og så skal jeg vise på denne filmen vi spiller inn samtidig. Her er et eksempel på notasjon og utheve ting som står i teksten. Legg merke til at dette er laget av NTNU. Og hvis du ønsker å fremheve deler av teksten, så kan du dra over det med en slags overstrykningspenn. Og der stoppet jeg opptaket, og trykker meg nå videre til neste ting jeg har tenkt å vise deg. Og det er dette med pekestokk. Borte til venstre så ser du noe som kan se ut som et sånt kikkertsikte. Hvis du går inn på den, trykker på de tre prikkene, så får du masse forskjellige
pekeverktøy som du kan ta rundt omkring på skjermen og utheve hvor du snakker om. Jeg Star Wars-fan, så jeg bruker et blå lasersverd på denne måten, og så går jeg ut i filmen. Og nå skal jeg spille inn filmen. Det kan være lurt å bruke en pekestokk når du skal fremheve punkt 1. Om du skal snakke om punkt 2, så tar du pekestokken til punkt 2. Og når du skal fremheve pekestokken på punkt 3, så trykker du den foran i nærheten av punkt 3. Hvis du ønsker et annet verktøy, så bytter du bare over til det andre verktøyet, og så kan det være en pil som peker der det er aktuelt å titte. Da stoppet jeg selve filmen min, og viste deg altså nå hvordan du bruker pekestokken til å fremheve enkelte deler av filmen. Jeg oppfatter Explain Everything på PC som et litt uferdig produkt. Det vil si at ofte så er det ting som skjer litt annerledes enn hva jeg hadde tenkt, så av og til så krasjer det litt eller noe sånt nå. Så den ikke 100% å stole på. Derfor anbefaler jeg deg å lagre ofte når du jobber med Explain Everything. Og lagre, det gjør du nede i høyre hjørne. Da trykker du på denne pil nedover. Da kommer det opp, og hvis du ikke har skrevet inn noe filnavn enda, så må du kalle filmen et eller annet. Jeg kaller den nå Filmdemo 2, og så trykker jeg Save. Da lagres den lokalt på min datamaskin, og den blir da liggende lokalt. Du kan da ikke dele den med andre via nettet. Og vit at det jeg laget nå, det var prosjektfila til Explain Everything. Det er på ingen måte et sluttprodukt. Dette sluttproduktet det kan jeg også lagre i skylagringsløsninger. Prosjektfila det den fila vi kan jobbe videre på senere, eventuelt jobbe sammen med andre på. Og nå skal jeg vise deg hvordan du lagrer skylagring. Da tar vi den som heter pil oppover. Og da velger jeg for eksempel G Drive, altså Google Drive. Og så må jeg logge inn hvis man ikke allerede har gjort det. Og så trykker jeg til å eksportere den her inn under prosjektene mine i OneDrive, unnskyld, hos G Drive hos Google. Nå lagres prosjektfila i G Drive. Så til slutt, så det jo sånn at sluttproduktet her, det en MPEG-4-fil, en filmfil. Det vi har lagret så langt, det prosjektfila som vi kan jobbe videre med. Men sluttproduktet, det en film som vi gir til andre. Og nå skal vi se hvordan vi lagrer denne MPEG-4-filmfila. Da igjen går jeg på denne pil opp, og så denne gangen så velger jeg video, og så velger jeg local storage. Jeg velger den å lagre den lokalt her på harddisken. Vit at du kan putte den rett til YouTube for eksempel, på YouTube-kontoen din, og gå rett ut på internett, eller G-Drive. OneDrive fungerer dårlig for mine studenter på Høgskolen i Østfold, fordi at den koblet opp mot den private OneDriven, og ikke skole-OneDriven som vi trenger å bruke. Men nå velger jeg Local Storage, og så kaller jeg den her for Filmdemo 2, og så lagrer jeg den under videoer, og så trykker jeg lagre. Nå kan det gå ganske lang tid, bare så dere vet det. Det kan gå lang tid fra han produserer denne filmen. Det kan ta en god del minutter, så nå det kanskje på tide å gå og ta seg en kaffe mens du venter på at filmfila blir laget. Og der var du tilbake. Nå har jeg klippet bort nesten 20 minutter som det tok å lage denne filmen. Den prosessen kaller vi for å rendre. Og nå får du virkelig sett hvordan CPU, altså hjerne du har på datamaskinen. For her trenger du en god prosessor for å lage denne filmen, og det tar ganske så lang tid. Men selve sluttproduktet mitt, det var ikke veldig stort å se på hvordan det ser ut. Da går jeg tilbake til filbehandleren, og det var her som jeg da lagde filmfila mi, som ble på 10 megabyte, tror jeg, og den ble på 1 minutt og 35 sekunder. Likevel så tok det så lang tid å rendre selve filmen. Og da avslutter vi denne filmen her i opplæringen med å se den lille filmen vi lagde på 1 minutt og 35 sekunder. Da håper jeg du har lært deg å bruke Explain Everything og hvordan du lager filmen med dette verktøyet. Hei og velkommen til denne filmen der vi skal vise deg hvordan du lager film i Explain Everything.
Og vit det at når du har ting på skjermen, så kan du gjøre om størrelsen på dem og flytte rundt. Og du kan også gå ut av skjermen og flytte ting inn for å vise hva vi snakker om. Lydkvalitet, det er viktig, så bruk en god mikrofon. Visste du at månen, den går rundt jorda? Her et eksempel på notasjon og utheve ting som står i teksten. Legg merke til at dette laget av NTNU. Og hvis du ønsker å fremheve deler av teksten, så kan du dra over det med en slags overstrykningspenn. Det kan være lurt å bruke en pekestokk når du skal fremheve punkt 1. Og når du skal snakke om punkt 2, så tar du pekestokken til punkt 2. Og når du skal fremheve pekestokken på punkt 3, så trykker du den foran i nærheten av punkt 3. Hvis du ønsker et annet verktøy, så bytter du bare over til det andre verktøyet, og så kan det være en pil som peker der det er aktuelt å titte.